hvorfor det er så få kvinner som investerer og eier. Det tror jeg handler om mulighetene. Det å bare komme i gang med investeringer, putte noen penger på noe, bør ikke være kjempemye, men det å faktisk det å ha penger på noe, det gjør at du følger med på en annen måte, du lærer på en helt annen måte. Så det med mikrofinans i verden, det eneste fornuftige er å låne de penger ut til kvinner, for å si det litt sort-hvitt. Bestem deg for å investere, få innsikt og få et nettverk som kan støtte deg. Så er det viktig at jenter er mer med i å lære nettopp dette, da. Og nå er tiden inne for det.